Det er ikke alltid det er de største og sterkeste som overlever, men derimot den som skaffer seg ny kunnskap og viser evnen til responsativ forandring. Dette gjelder også i næringslivet, kanskje mer enn noen gang. For å kunne utnytte bedriftens ressurser på en optimal måte, spiller ledernes evne til å motivere medarbeiderne en avgjørende rolle. Fordi dette påvirker direkte kundenes tilfredshet, og ikke minst kundenes lojalitet. At medarbeiderne i tillegg kjenner og tror på bedriftens strategi og mål, vil i denne sammenhengen også styrke bedriftens resultater. Maturus har lang erfaring, bred kunnskap og kompetanse med utvikling av denne type strategier. I tillegg bistår Maturus også i arbeid med gjennomføring av kunde- og medarbeiderrelaterte undersøkelser, som sikrer at din bedrift utnytter sine ressurser på en optimal måte. Ta kontakt for en kundeutviklende samtale.